Den svarte stakken som hører med til kvendebuna i setestall, har felt eller plisseret bakstykket og glatt framstykket. Det heter å fedde av fodd. Verbet er fedde, felte, felt. Og de felte tøystykket var kadda ei fodd, flere fedda. Feddinge varte gjort med hånd. I dag var det gjort på fabrikk. Jorunn Rysta, som født i 1900, har lært å fedde og farge av mamme, det er mor si, og hun søgner her hvordan hun plager gjør det. Tøyet er håndvovet, sa Otveit Valmål. Det er slegi inn tvei, det er to svåfte treer med amigjumrom på 4-5 kveite treer. De svarte reitene er rettesnor for feddetråden. Det om å gjøre at feddinge var trådbeid. Eldre er det at de felte for ofte hjelpetråden. Jorunn bruker hovulgån. Det er hovelgarn til feddetråden. Hun arbeider med tvei treer og feire nålig samtidig. Der er ei nål i hver ende av tråden, altså tve nåler og en tråde. Nålen var sett inn i tøyet, så at det er tve treer undi og tve ive nålen. Hun arbeider ifra høyre mot venstre. I den første nålen er fodd, dreg hun inn den andre, det er andre nålen. Leikas gjør hun med de tre og de fjore nålen. Tråden var festet på høyre lene, med de lykken som lager seg, sier hun hever tve nåler i de samme tråden. Et adde feire nålen er fodde, dreger hun tråden halvtid. Så begynner hun med de første nålen atte, og arbeider sipteveis, med de feire nålo, til hun hever kommet til de venstre, det venstre, lene av tøyet. Da tjekker hun nålen ut, dreger tråden til så hardt som mulig, og nøyter, det knyter, tvei og tvei treer i håp, med tvei nuter, det knuter. Så starter hun atte på høyre lene, og så arbeider hun seg igjennom hele tøystykket. Ei fodd er trå, det vil si tre, alni lang, og ei aln brei. Et hun er ferdig med feddingen, fer hun ive hele foddet, og dreger tid og jamner treene.
Og tvær, det vasket for deg, ruller jeg vårt på kjevli, og ruller kjevli art og fram for å få veta ut, og for at for deg skal være slik. Og fester fodde i håp med trå nåli, og legger kjevli med fodden oppå, oppå sjeltidlig, det er loftet. Så ligger det hele vetren. I staden for å rulle fodde på av kjevli, kan hun legge flat ned med av fjell oppå, og med steine på. Det er å ferge fodde. Hun skal tøve og farge for deg. Det gir hun ut i. Hun varmer vatten i en gingryte, det er jerngryte, og legger for deg oppe i. Vattnet skal være så varmt som jorden kan tåle det. Og teker for deg på tøvefjellet, og nikar, det vil si gnir, er inn med grønnsåpe og ruller for deg at og fram på tøvefjellet. Og må två og sjøle for deg godt, for at fargen skal beite godt. For deg er tøvd, skal hun fargast. Da plage, det er pleie, alt støtt være ute med fargingen, og da plage gir det om våri. Til fargingen bruker hun blåsteine, det er kåpor vitriol, feikrell, eller gin vitriol og brissel. Grøyta må være av gin. Feddetrean sitter i fodden, i to var farga. Første søye, det er kokar. Hun fodde i blåsteine. Hun hever vatten og blåsteine opp i grøyta og rører rundt. Et blåsteinen hever løse god, legg god for deg oppe i, og søye alt sammen i omtrent en time. For deg fær en ljøs grønne farge. Hun teker grøyta av elle og legger an steine oppå for deg. For deg ligger i blåsteins vetun hele nåte. Neste dag skal hun sjåe for deg i feikrell og brissel. Hun slær fargevattnet eller rieki ut og hever rent vatten oppi grøyta.
Et vatn er varmt, hever opp ei 100 gram feikrell eller ginvitriol og sjau 150 gram brissel. Tøye vege 8 hekto. Og søye alt sammen opp før du legger den gjennomløyte for deg opp i grøyta. Og snur og vender på for deg, så fargevattnet skal trenge godt inn. Til mer reke som trenger inn i tøyet, til ljøsere varer reke. Og så gir for deg omtrent en time. Så legger hun oppå for deg en pinne med en steine oppå. Grøyta med fodden oppe stender på eldstedet til alt har kolna. Da heller reket seg lenge varmt, og det får bedre tid til å trenge inn. Hun ser etter om fargen er jamne, og om han har trengt inn i kantene og inn i mellom feddene. Er ikke feddene vene, men flekkete, må hun sjåe for deg en gang til. Hun teker for deg opp, leter vattnet renne av og legger for deg flat ned av bakken. Så strøyr hun kold bjørkeåske, først på den ene, og så på den hele ene. Hun luter for deg, som det heter. Det er for at fargen skal stande godt. Jorunn teker for deg til sjøleplasset med åne.
Hun må skjøle til vattnet helt rent. For det skal hange til hun meste kjør, det tør. Da var hun tjekket ned, rullet på kjevli og lagt bort. Ei fodd må ligge minst ett år, helst lenge, før hun var saumet til stakke. På samme måte var det også resten av stakketøyet farget, etter at det har vært stampet.